håller kort nu. Ja, du gör kort nu. Är det fortsatt? Thank you.
second. To prova. Velkommen til dagens semifinalekamp mellom Frøya Basket og Bærum Basket. Dette er den tredje semifinalen mellom lagene. Bærum leder 2-0. Spilt god basket i begge semifinalene, Bærum. Hjemmelaget stiller med følgende fem. Flo, Gregory, Stuart, Farales og Lamo. Bortelaget Bærum stiller med Gilchrist, Mjøs, Dyberg, Tamara og Svetel. Gregory vinner den hoppballen, og Frøya kaptein Juan Farales skal starte det hele. Lamo har på seg Svetel der. Så han har ball ut til Gregory. Gregory får avsluttet, men bommer den. Dyberg med returen. Mjøs sender ball ut til Svetel. Svetel ut til Tamara, som setter tre. Kampens første poeng kommer fra Shane Tamara. Stuart finter Svetel vekk og setter to poeng der. For hjemmelaget så er dette her vinn eller forsvinn. Med seier i dag så er det ny kamp i Bærum på torsdag. Dyberg setter to poeng, hardt presset der av Stuart. Farales søker å finne Gregory. Gregory går sterkt på kurven. Får ikke lirket den ballen oppi. Dyberg spiller godt forsvar der. Mjøs, hoppskudd, setter to poeng der, Stian Mjøs. Lamo, åpen treer, setter den, Jørgen Lamo. Godt for 18-åringen å komme i gang. Setter sin første tre poeng av kampen. Svetel kommer seg inn, sender ball ut. Tamara, videre til Mjøs. Mjøs er hardt presset, får ikke den ballen oppi. Gregory tar returen. Farales løper gjennom hele feltet. Mjøs feiler Farales. Det blir kampens første feil. Lamo fyrer noen tre poenger. Bommer den. Dyberg med returen. Svetel videre til Tamara, som får en enkel jobb med å sette to poeng.
Flå försöker se på tre. Svetthelm tar den här turen. Gilchrist. Bommar det hoppskuddet. Farales tar turen. Stuart tar på sig Svetthelm. Stuart blir avblåst för skrittfälla. Söker att skyta. Han är glippar ballen, prövar att ta ballen igen. Då menar domaren att det är skritt. Svetthelm fyrar. Sätter tre poäng där, Filip Svetthelm. Gregory har pressat. De har fel. Han fick Erik Gilchrist. Daniel Sandvend kommer in för Jörgen Lamo. Gregory missar första där. Nu lag 2 där för Gregory. Missförnöjd med sig själv. Dyberg prövar att posta upp på Wayne Stewart. Dyberg sätter 2 nya poäng. Stewart försöker att blocka skuddet men hoppar lite för tidigt. Bra gjort att Stuart inte fejlar där. Daniel Sandvend bommar den trepoängaren. Och Tamara tar returen. Dyberg blir avblåst för skritt. Filip Svetthelm blir blåst för feil på Farales. Ballen under kurven. Farales skyter. Den går inn og ut igjen. Og Gregory får en hånd på den returen, men den ballen går ut av banen. Sandvend ligger klistret til Stjernbjøs. Svetthelm. Setter den, Filip Svetthelm. Dommer blåser feil på hånd for Alles. Og Svetthelm skal dermed skyte et bonusskudd.
Frøya coach Bård Ståle tar timeout. Vi tar en kort pause, så vi tilbake med siste fire minuttene av første periode. Nå vi klare igjen. Laget har fått en dårlig start på den kampen her. Kun 5 poeng på 6 minutter. Svetthelm setter bonusskuddet. Dermed Bærum opp med 12. Flå skyter den, den blir for kort. Tamara kommer seg sterkt inn her. Og får lagt 2 poeng over Wayne Stewart. Duberg får en hånd på den ballen. Han hjemmelaget beholder han. Johan Flå setter 3 poeng. Den var viktig for hjemmelaget. Til Bærum-trener Mathias Jakobs sin store frustrasjon. Det var en lang 3 poenger. Godt gjort av Johan Flå. Mjøs søker å svare, men bommer. Gregory tar den returen. Stuart sender ballen til Sandven, som skyter. Den blir for kort. Gregory med offensiv retur. Mjøs får en hold på den ballen. Men hjemmelaget beholder ballen i angrep. Sandven forsøker seg på ny. Denne gangen blir han for lang. Og Svetthelm kan ta retur. Dyberg står helt åpen, tar ikke skuddet. Tamara kommer seg inn der, og bommer. Tar egen retur og setter ballen oppi. Farales kommer seg fri der fra forsvarsspilleren sin. Og får lagt sine 2 første poeng. Ludvig Berg setter sine 2 første poeng. Så står uvanlig åpen under kurven der. Forsvaret følger ikke helt med. Flå. Mister den. Tamara skyter 3, bommer. Gregory får tak på den returen. Stuart kommer seg inn under kurven her. Og bommer løypen, men får hjelp av Gregory, som setter returen. 2 nye poeng for hjemmelaget.
Mjøs försöker se på en lurpassning, men Sandven läser den, stjäler och får fot emellan. Bærum behåller ballen i angrepp. Landinge bommer den trepoengen. Stranger Johansen og Stuart prøver begge å ta den returen, ender med at ballen går ut. Gilchrist tar en luring der, sender ballen i ryggen på Jan Flå, og kommer seg dermed ut fra baseline og får satt to enkle poeng for Bærum. Stuart kommer seg inn til kurven, setter to poeng. Johan Flå får sin første feil. Feiler Gilchrist her. Dermed første periode over. 25 til Bærum, 14 til Frøya. Vi tar to minutter pause, så vi tilbake med andre periode. Da vi klarer med andre periode. Erik Gilchrist skal sette opp for Bærum. Vi har presset av Flå der. Svetthaun ut til Lundberg. Tilbake til Svetthaun. Som blir blokket her av Gregory. Gilchrist bommer det oppskuddet. Bærum-benken mener at Svetthaun skulle hatt en feil. At Gregory sin blokk ikke var lovlig. Gregory bryr seg litt om det. Setter to nye poeng for hjemmelaget. Hans to første i kampen. Svetthaun 4-3. Bommer den. Dyberg søker å ta returen. Men ballen var over linjen, mener dommer. Farales blir feilet av
Dyberg. Farale setter første. En av to for Håhn Farales. Landing er med retur. Sett her. Prøver å poste opp Farales. Sender ball ut til Ludvig Berg. Som ikke får puttet den tre poengene oppi. Gregory løper med ballen opp. Ballen er opp hos Wayne Stewart, som blir hardt presset av Dyberg der. Får ikke lagt den ballen oppi. Dyberg har på seg Wayne Stewart. Dyberg spinner rundt og setter den løypen. Sterkt der av Sjur Dyberg. Den passningen fra Farales til Gregory blir litt for lang. Dermed kan Bærum overta. Bærum bytter ut Landenge, Dyberg og Ludvig Berg. Og inn kommer Benjamin Cox, Shane Tamara og Stian Mjøs. Tamara søker seg på tredje og bommer, men Kjartan tar offensiv retur. Kjartan blir hardt presset. Sender ball inn til Tamara, men han stjeler Wayne Stewart. Ulrik Stangre Johannesen setter to nye poeng for hjemmelaget. Og dermed tar Bærum en timeout. Og stillingen er 27-19. 8 poeng skiller lagene. Vi kan se litt på statistikken, hvordan det ser ut. På bortelaget så er det Shane Tamara som har skåret mest. Han er 9. Dyberg og Philip Kjetthelm har 6 poeng hver. Returkampen, der har Dyberg og Philip Kjetthelm, 4 returer hver for Bærum. For hjemmelaget så er det Wayne Stewart som har skåret mest med 6. Og Cameron Gregory har flest returer for hjemmelaget med 6 returer. Vi er klare for mer sluttspillbasketball. Og Bærum setter i gang. Kjetthelm sender ut til Cox. Ballen er opp hos Mjøs, som sender ut til Cox igjen. Cox skyter og bommer den trepoengen. Gregory tar sin 7. retur for kampen. Flo setter 2 poeng over Shane Tamara der. Mener han blir feilet, men får ikke gehør hos dommer. Stian Mjøs, 4-3 poeng her. Setter sin første 3 poeng for kampen. I andre semifinale så puttet Stian Mjøs på intet mindre enn 10 3 poeng på 14 forsøk. En ganske heftig prestasjon. Farales misser den løypen her. Gregory søker å ta en putback, men får ikke ball oppi.
Benjamin Cox setter sin første trepoenger I kampen. Og dermed Bærum oppe I 12 poengs ledelse igjen. Gregory blir feilet der av Benjamin Cox. Hvis det står så der mellom Flo og Stuart. Han opp med to enkle poeng for Erik Gilchrist. Gregory blir hardt presset der. Bærum ender opp med fastbreaket, og Shane Tamara setter to nye poeng. Gregory putter opp to poeng. Gilchrist forsøker seg på tre, han bommer. Flo bommer den trepoengeren. Nå øker intensiteten I kampen her. Mjøs skyter over Gregory, setter to nye poeng. Og Bærum leder nå 39-23. Rykket raskt ifra der Bærum. Oppe I en 16 poengs ledelse. Og Frøya tar timeout. Vi tar en kort. Stuart setter den banen til Ferrales, og dermed vi I gang igjen. Men Stuart kommer seg lett I kurven der. Setter to nye poeng. Han oppe I åtte. Cox får stå helt åpen I hjørnet der. Men får ikke den tre poengen oppi. Stuart tar returen. Stuart bommer den. Mjøs tar turen. Gilchrist blir feilet der av Flo. Skal skyte to.
Kult Chris, bommer første straffe. En av to der for Erik Gilchrist. Han oppe I 5 poeng. Flott passning der fra Stuart til Gregory. Gregory får puttet den ballen. Ah, nydelig blokk der av Stuart på Tamara. Farales setter 3 poeng der. Og da må han opp I 6 poeng. Da var det 10 poeng som skiller lagene, og Bærum tar en ny timeout. Vi tar en kort pause, så vi tilbake. Bærum setter det hele I gang. Stian Mjøs og Philip Svetthelm blir presset av Frøya-guttene. Men lar seg ikke stresse nevneverdig av det. Tamara setter 3 nye poeng. Han kampens toppskorer med 14. Vært god I dag, Shane Tamara. Stuart step back. Bommer den. Dyberg med returen. Tamara kommer seg inn. Bommer løpen, men får putte ball opp igjen. Gregory blir hardt presset der av 3 Bærum-spillere. Svetthelm setter 3 poeng over Cam Gregory. Stuart blir feilet der. Stian Mjøs får sin andre feil. Setter første der, Stuart. Two or two for Wayne Stewart. Vi nærmer oss halvtid. Bærum oppe 16.
Tamara into shot time. Der har vi beveget ball veldig raskt I angrepet nå. Da det vanskelig for hjemmelaget å spille forsvar. Erik Gilchrist setter to poeng, tråkker på linjen her. Lamo putter opp I to nye poeng. Lurer vekk Kjøttham der. Bra move det av unggutten. Kjøttham prøver å svare. Han bommer. Sjurberg søker å ta returen. Putter omsetteren til poeng. Klarer ikke det. Blir hardt presset der. Sjurberg. Ferrales setter den trepoengen! Og dermed det 13 poeng som skiller lagene. Det det går til halvtid. Vi tar 15 minutters pause, så vi tilbake med tre perioder.
Da vi klare med andre halvdel av den tredje semifinalen mellom Frøya og Bærum. Bærum har fått seg et overtak. Leder 50-37. Det vi starter tre perioder. Hånd for alles blir presset av Erik Gilchrist. Stuart kommer seg inn og setter to nye poeng. Der var han oppe i 12. Stian Mjøs kommer seg inn og får lagt to poeng. Stuart får stå helt åpen, og man får ikke inn den trepoengen. Cam Gregory tar returen, sender han ut til Stuart igjen. Omlaget søker å sette opp en nytt angrep. Ferrales bommer den. Stuart tar returen, men får ikke den inn han heller. Kjurdyberg blir hardt presset der av Gregory. Mjøs misser den trepoengen. Og Stuart og Dyberg kjemper om den ballen. Ballen går ut. Han er med Bærumball. Tamara på seg Lamo der. Får ikke den ballen oppi. Flå mister kontroll på ballen. Bærum kan overta. Mjøs søker seg på et hoppskudd der. Men ballen vil ikke oppi. Stuart blir feilet av Stian Mjøs. Han setter to nye poeng. Skal dermed skyte bonusskudd. Stian Mjøs har tre feil. Stuart setter bonusskudd også, og dermed han oppe i 15 poeng. Og er Frøya sin toppskårer. Og derfor Shane Tamara står helt alene under kurven. Og dunker inn to poeng for Bærum. Det blir vanskelig for Frøya hvis Bærum-spilleren skal få stå så alene. Stuart. Vi har presset av Svetthelm der. Og bommer det skuddet. Gregory søker å holde ball i livet. Og klarer det. Men Bærum... Bærum overtar. Jørgen Lamo får sin første feil. Etter behandlingen av Tamara der. Lamo minner for en albue først. Men dommeren ser ikke det. Lamo får en ny feil. Denne gangen er det Sjur Dyrberg som blir feilet. Svetheim skyter over Lamo og bommer. Stuart blir oppløpt der av Gilchrist. Bærum stjeler den ballen.
Stian Mjøs setter tre poeng. Og dermed bærer han opp I 15 poengs ledelse. Farales søker seg på en treer. Bommer. Stuart med returen. Lamo blir fast I å lempe ball. Tamara skyter. Bommer. Stuart tar returen. Farales finter seg gjennom Bergforsvaret. Bommer først leipen, men tar egen retur og setter to nye poeng. Med Farales oppe I 11 poeng så langt denne kampen. Stian Mjøs med en lang trepoenger. Bommer den. Og en Stuart for sin første feil. Dommerne mener han dommerne mener at han løper Stian Mjøs over ende. Men Wayne Stuart uenig I det, naturlig nok. De situasjoner der alltid tosidig. Der forsvarsspilleren naturligvis mener at det en charging feil. Mens den offensive spilleren mener det forsvarsfeil. Tamara søker å komme over Ken Gregory, som hopper høyt der. Bommer den avslutningen. Farales blir feilet. Dyberg som får sin andre. Farales setter første. To og to der på hånd Farales. Tvetteren blir feilet her av Sandmann. Svartalen fyrer av et nådeskudd. Men der bruker Bergen for lang tid på avsluttet. Svartalen treffer ikke ringen. Men Sjuberg prøver å avslutte. Men det ville seg ikke for Bergen denne gang. Farales senker den trepoengeren. Og dermed har hentet inn Bærum
med 10 poäng. Svetthelm kommer sig fri. Sätter 2. Där med 10 poäng till lagarna nu. Sandvän 4. Sätter 3 poäng där Daniel Sandvän. Coach menar att Philip Schattelm är överspelar. Det är han blir fejlet av Håll för alles. Men Schattelm, han besitter mye rutiner, lar seg ikke påvirke av det. 2-2 der for Philip Schattelm. Og 9 poeng skiller laget nå. Gregory söker sig på en 2-poängare. Bommar. Gilchrist med returen. Daniel Sandvän lägger den ball efter att Fröja stelar ball från Gilchrist där. Gilchrist får stå helt öppen och sätter den 3-poängaren. Kan ikke la Gilchrist stå så åpen. Da blir du straffet. Kjørdeberg, han faller der. Susanne var ute av balanse før kontakten var, men ikke godt å si. Det blir i hvert fall en offensiv feil på Cam Gregory. Og Bærum angriper nå. Tamara, skuddfinte, ute Svetthelm, som skyter. Bommer den Svetthelm. Freya tar returen, men Benjamin Cox stjeler den passningen fra Farales. Diskusjoner om skuddklokken skulle resettes eller ikke. Gregory får en usportslig feil. For behandlingen av Shane Tamara. Vi skal Tamara skyte 2. Bommer først der. En av 2 der for Shane Tamara. Tillegg så får Bæren ball fra siden. Gilchrist finner Lidberg der. Berg får ikke kontroll på ballen. Det blir litt frem og tilbake. Ballen er opp hos Gregory. Så
som sender styr til gårde. Og Gregory, han opp med den ballen og setter to nye poeng. Han opp i åtte. Benjamin Cox setter den trepoengen I siste sekund på skuddklokken. Bra play der av Berum. Jan Flå søker å komme seg forbi Philip Chatham der. Får avsluttet, men den blir for kort. Berum overtar. Ja, Gilchrist forsøker seg på en trepoenger. Bommer den, og Stuart tar returen. Blir feilet av Benjamin Cox. Farales kommer inn igjen. Fikk seg en på nesen. Begynte å blø neseblod. Han har fått surret litt papir inn I nesen. Han klar igjen. Gregory blir feilet der av Gilchrist. Bærum har fire lagfeil, så det blir ball fra siden. Gregory dunker over Sjurberg der. En bra prestasjon. Et halvt minutt igjen nå. Og tre perioder. Og ti poeng skiller lagene. Stian Mjøs fyrer. Bommer denne gang. Berum tar for sin retur. Og hjemmelaget spiller bra forsvar og nekter Berum avslutning. Bra jobbet her av hjemmelaget. Det diskuteres om det 0,4 eller 0,8 som skal stå på kampklokken. Dommer og kommissær blir enige om at 0,8. Nå har jo Frøya mulighet til å få en avslutning. Wayne Stewart søker seg på nesten fullbaneskudd. Han blir for kort. Og to minutter pause før vi går inn I fjerde og siste periode. Vi straks tilbake med fjerde periode.
Nå er vi klare for de siste 10 minuttene av denne kampen. Tredje semifinale. Med Bærums seier så er serien over, og Bærum går til finalen, og sesongen er over for Frøya. Med seier til hjemmelaget så blir det kamp 4 i Bærum på torsdag. Vi får se, det 10 minutter igjen nå. Hvem vil dette mest? Tamara skyter, setter den, 3 poengen. En god start for Bærum i fjerde periode. Har Frøya i seg å snu dette? Dette har jo vært kampbildet i alle semifinalene. Johan Flå gjør i hvert fall sitt. Setter 3 nye poeng. Jeg begynte å si, kampbildet i alle 3 semifinalene har vært at Bærum har lagt litt foran. Frøya har jobbet og slitt for å prøve å ta igjen Bærum. Det er jo voldsomt mye rutine i dette Bærum-laget. Tamara setter 2 poeng der. Tamara er kampens toppskårer med 24. Flå kommer seg inn, bommer den. Søker å ta egen retur, men ballen ender opp hos Kjetten. Tamara står åpen igjen, bommer denne gang. Stian Mjøs, skuddfinte. Farales får en hånd på den. Ballen opp hos Flå. Så sender den via foten til Erik Gilchrist. Ut av banen. Farale setter 2 nye poeng. I bag ut til Gilchrist. Hun tar en skuddfinte og kommer seg inn til kurven her. Setter 2 poeng, Erik Gilchrist, opp i 12 nå. Og en Stuart misser den 3 poengen. Bærum tar returen. Tamara skyter, bommer denne gang. Farales tar retur. Frank Johannesen inn til Stuart, så sender han vinner til Gregory. Han setter 2 nye poeng. Yes, får avsluttet, men får ikke ball oppi. Strang Johannesen setter 2 poeng der. Der må han opp i 4. Og det er kun 8 poeng som skiller lagene nå. 6 minutter igjen å spille. Alt kan skje.
Gilchrist firer og bommer den. Gregory tar returen. Flott passning av Ferrales der. Inn til Stuart, som setter sitt 17. poeng. Dermed tar Bærum timeout. Frøya bare er 6 poeng bak. 5.38 igjen på klokken. Vi tar en titt på statistikken. Hos Bærum så er det Shane Tamara som er toppskårer med 24. Bak der så er det Philip Svetthel med 13. Stjernøs har 12 og Gilchrist har 12. Og stjernelaget er Frøya, så er det Ferrales som har 18 med mest. Etter ham så er det Stuart med 17 og Gregory med 12. På returstatistikken så skal vi se Bærum. Der er det Philip Svetthelm som har 10 returer og 8 assist. Kyrde Berg har 8 returer. Hos Freya så er det Cameron Gregory som har 11 returer. Tillegg så har Wayne Stewart 7 returer og 4 assist. Ron Ferrales har 5 assist for hjemmelaget. Bærum skal begynne med ballen. 6 poeng nå. 5.35 igjen på klokken. Kan dette gå for hjemmelaget da? Eller skal Bærum ro den tredje seieren i land? Svetthelm skyter og setter den. Philip Svetthelm. Dermed er tyskeren oppe i 16 poeng. Bærum leder med 9. Johan Flo setter 3 poeng der. Johan Flo gir seg ikke. Hans tredje 3 poeng i dagens kamp. Gilchrist sender ut til Kjudelberg som tråkker på linjen. Til hjemmefansens store begeistring. Hjemmelaget har nå muligheten til å redusere ytterligere. Jan Flo sender inn til Ståre Johannesen, som blir feilet der av Stian Mjøs. Han får dermed sin fjerde feil. Og Stange Johansen skal til linje igjen og skyte 2. Setter første der Ulrik Stange Johansen. To av to for Ulrik Stange Johansen. 4 poeng skiller lagene nå. 4 minutter og 20 sekunder igjen. Stian Mjøs bommer den, og Gregory tar returen. Ferrales spinner rundt, kommer seg inn, bommer. Gregory tar returen og setter 2 nye poeng. Og dermed er det kun 2 poeng som skiller lagene nå. For å være ned med 18, så er det nå 2 poeng ned for Frøya. Tamara sender ut til Gilchrist. Gilchrist kommer seg inn og blir feilet der av Gregory. Gilchrist skal skyte 2.
Satt av første dagen, Chris. Har jo vært med på dette mange ganger før. Og... Satt av 2-2 der, Erik og Chris. Det jo I disse kampene, rutinen virkelig kommer inn I spill. Flo spinner rundt til bare og setter 2 poeng. Flott move der av Johan Flo. Gregory skyter, bommer den. Gregory tar returen. Philip Schwertheim skliter klar og en styrt der. Men hjemmelaget får ingenting. En merkelig greie. Satan må på seg Stranger Johannesen. Sender ballen ut til Kjødubberg. Stjemjøs. Inntil Shane Tamora som blir blokket der av Stuart. Men dommer blåser sent. En feil. Så ut som det var en klar blokk. Tamora reddet av bjellen her. For å si det bokstavelig. Tamara da. Vi ser om han blir preget av stundens alvor. Setter første der, Tamara. Ser ut som han kald og rolig. To av to for Shane Tamara. Kampens toppskårer med 26 poeng. 4 poeng nå. 2 minutter og 20 sekunder igjen. Stranger Johannesen legger 2 nye. Der må han opp I 8. 2 poeng. 2 minutter igjen. Skal hjemmelaget klare å redusere til 2-1 I kamper. Nå har de I hvert fall muligheten. Gilchrist ut til Mjøs. Mjøs bommer den. Og Wayne Stewart tar returen. Ferrales bommer den. Tamara tar retur. Den kunne vært livsviktig om Ferrales hadde suttet den. 1.18 igjen på klokken nå. Gilchrist bønsker ut en lur plan. Vi får se. Mjøs på 6. Stranger Johannesen. Mjøs kommer seg inn, men får ikke ball oppi. Stian Mjøs. Landslagskaptein bommer den. Wayne Stewart sender ball ut til Flå. Flå til Stuart. Ah, Svartan stjeler den fra Stuart. Den tøff for hjemmelaget. Og viktig for Bærum. Ferrales får sin tredje feil. Det han feiler, Gilchrist. Mjøs har på sin Stuart. Kjødubberg. Forsøker seg på 3 poenger, men bommer den. Nå har hjemmelaget muligheten. Stuart får røft behandlingen her, men dommeren kåler ingenting. Gregory.
Stoppa Mjøs der, Gregory. Men hjemlaget har fortsatt ingen lagfeil. Gregory får sin fjerde. Og 13 sekunder igjen på klokken nå. Bærer ham opp med to. Hjemlaget må feile. Chatham går i gulvet. Og dermed skal Philip Chatham skyte to. Det er viktig for Bærum at han treffer helst begge, men i hvert fall en. Så må Frøya en tre poenger for å kunne holde liv i kampen. Setter første der, Chatham. Setter 2-2 der, Philip Chatham. Chatham stjeler den. Og Shane Tamara avslutter denne semifinaleserien med en dunk. Og Bærum vinner 86-80. Vi gratulerer Bærum med plass i finalen. Der møter de vinneren av Kongsberg Miners og Gimle. Vi ønsker de lykke til. Og sesongen er over for Frøya for denne gang. Men sesongen er ikke over for Bærum. Takk for at dere fulgte kampen. På gjensyn.